Kjære vakre venn, her står jeg foran en engelsk plakat, fordi i USA så skal de nemlig feire Valentine's Day nå på søndag. Og det er jo flere og flere i Norge som feirer det, så jeg skal kjøre et USA-webinar om Valentine's Day nå. Men jeg tenkte jeg skulle dele de fem viktige punktene som jeg går gjennom in English, men jeg tenkte jeg skulle dele på norsk. Fordi jeg skal også dele dette i den boka som lanseres nå i februar, så heter Løft andre av deg selv. Der er det to kapitler faktisk, to veldig store, viktige kapitler om hvordan du kan skape dyp personlig kontakt ved å bruke fem enkle steg til å forbedre din kommunikasjon. Hvis du vil føle at de andre lytter til deg, at du blir hørt, og skape dyp kontakt, og du vil skape enda bedre relasjoner og forhold rundt deg, og spesielt nå på søndag, og kanskje i helga, hvor du skal ha det litt romantisk, så kan det her være nyttig. Det første er at det er fem nivåer, aspekter av kommunikasjonen vår. Det er en ting som er den yttre virkeligheten, fakta, som er objektiv, og så har vi vår indre virkelighet, som er subjektiv, som er hva vi tenker, hva vi føler, og hva vi trenger, hva vi ønsker oss, hvilke behov vi har. Og så er det da å bruke det siste til å få kontakt med den andre ved å spørre dem om deres behov. Så det viktigste er å huske på at det er ikke nødvendigvis, det du tenker om virkeligheten er ikke nødvendigvis det som er sant. Så for eksempel så var jeg hos en venn denne uka, og min venn tenkte at oi, her var det litt ekkelt å invitere Peter inn, fordi Peter kunne tenke at det var rotete. Mens jeg hadde vært der en gang før, og jeg syntes det var blitt veldig ryddig. Så jeg sa, oi, her har det jo blitt ryddig. Mm. Og dermed kunne min venn slappe helt av, og tillate meg å komme inn. Men hvis vedkommende hadde tenkt at nei, jeg kan ikke slippe Peter inn, for det er for rotete. Eller at, ikke nødvendigvis rotete, men bruk det som et eksempel på et eller annet du tenker om den tilstand du har, eller den situasjonen du har, eller det du har å invitere andre til, eller det du har å tilby av deg selv. Om du ikke føler det bra nok, så er det ikke sikkert at andre ser det sånn. Det kan være at andre tenker at det er en velsignelse, det er hyggelig, det er lykke, det er glede, det er vakkert å møte deg der du er. Så ikke tro på dine egne tanker om virkeligheten, men tillat deg å spørre, hvordan er det for deg? Og så får du vite hvordan det er for den andre, og så kan du slappe av. Det er det første. Og hvis du bare deler hva du tenker om, så får du en ganske sånn overfladisk kontakt med andre. Og det er ikke nødvendigvis sånn at det er lett å skape kontakt heller. Fordi vi har jo 60-100.000 tanker, 60.000-100.000 tanker som passerer gjennom hodet vårt hver dag. Og det har den andre også. Og for å treffe, så er det ikke sikkert at det er så lett. Men hva om du beveger deg til et sted hvor du har bare 6 av de samme tingene som beveger seg gjennom deg og gjennom den andre? Det er nemlig på følelsesnivået vårt. I brystkassa så har vi 6 grunnleggende følelser. Og en mix av dem selvfølgelig. Men når jeg føler at jeg er oppløftet, når jeg er glad, når jeg føler kontakt, når jeg føler kjærlighet, så er det følelser som du kan kjenne igjen, og som andre rundt deg kan kjenne igjen. Så kom i kontakt med følelsene dine, uttrykk dem, si, å, jeg kjenner sånn og sånn. Hva med deg? Hva føler du? Hva kjenner du? Og da får vi en dypere kontakt. Og enda dypere, når det kommer til mellommenneskelig kontakt, så har vi bare noen få behov. Og hva er det du ønsker deg i kontakt med andre? Hva er det du virkelig ønsker deg at andre ser i deg? Mm? Kanskje ønsker du å bli sett. Kanskje ønsker du å bli hørt. Kanskje ønsker du opplevelsen av likeverd. At den andre respekterer deg som du er. Kanskje ønsker du å bli anerkjent. Eller kanskje ønsker du rett og slett å bli elsket. Få litt nærhet, intimitet, varme, fellesskap, kjærlighet. Det er det vi alle gjør. Så kjenn på hva du trenger, og si, jeg trenger, og så uttrykker du det. Og for å virkelig gjøre dette magisk, og et fantastisk sted å starte faktisk, er å gi det du ønsker å få. Så hvis du ønsker å bli elsket, så gi muligheten for den andre til å bli elsket, og så er det mye lettere å komme inn i en god loop. Og det er det spørsmålet her, som er, hva vil du på norsk? Hva vil du? Mm-hmm. Det er morsomt, for jeg oversatte det her fra norsk til engelsk i morges, og nå oversetter jeg det tilbake til deg, fordi jeg ønsker at du skal kunne bruke det her for å skape dype, varige endringer, og for å skape kjærlighet og relasjoner som virkelig åpner hjertet ditt og lar deg leve alt det som er mulig for deg å leve, og skape relasjoner som gjør livet ditt meningsfullt og fullt av glede. Så det
enkleste du kan gjøre er å la være å stoppe deg selv. La være å tro på tankene dine som sannhet. Vi har alle forskjellige tanker om den samme virkeligheten. Den ytre virkeligheten som vi alle kan være enige i. For eksempel at nå ser du på en video, og bak meg henger det en plakat. Det kan vi alle være enige om. Alle som ser den videoen, som sikkert er tusenvis av folk etter hvert, tenker kanskje forskjellige ting om plakaten. Men det som eneste som er sant, er at vi ser plakaten. Og hører denne lyden av denne stemmen. Så, ikke la deg holde tilbake av tankene dine. Det ikke nødvendig sant. Og det andre er, begynne med å spørre den andre. Hva trenger du? Jeg ønsker deg en fantastisk Valentine's, hvis du feirer den. Jeg ønsker deg fantastiske relasjoner og utfoldelse av alt ditt hjerte ønsker seg. Og jeg håper du får det. Og hvis du kommer mer og mer i kontakt med hva du ønsker deg, hva du har behov for, da det mye tydeligere for deg selv, og da blir det mye tydeligere for verden rundt deg og andre folk rundt deg å gi deg det du ønsker deg. Så det ønsker jeg for deg. Håper du finner denne videoen her inspirerende, og gjør du det, så se opp for min bok som kommer hvert øyeblikk, som heter Løft andre og deg selv. Der det 2 kapitler hvor vi går i dybden på dette. Masse kjærlighet til deg. Ha det vakkert imens.